Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg har altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Det kom jeg som barn fortalte mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt efter de monstre i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men det du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Barna i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Forut. Wenn ich eine Reise mache, für jedes Loch bekenne, das ich gegraben habe. Bessere Socken Greit. Det er alt for mange soldater. Ingen! Warum springst du nicht an, verdammt? Das hätte es sein müssen. Warum klappt das nicht?
Aber wir hörten ihn immer noch fluchen. Unbeirrbar. Verdammte Karre! Ständig läuft Öl aus. Mann! Warum passiert das immer wieder? Moment mal! Wir waren mitten im dichtesten Nebel und sahen uns gegenseitig nicht mehr. Also rief ich, Klaus, hey, Klaus, wo bist du? Ich geh mal nachsehen. Verdammt, einer von denen! Ah!
tydelig. Wir werden angegriffen! Wir brauchen Hilfe! Wiederholt! Wird von feindlichen Truppen angegriffen!
Yeah.
Hauptmann ist ganz... Er i feil etasje. Det syns ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper. Kom igjen. Følg meg.
Hva har skjedd? Skal til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Hele Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe deg til å produsere meg i tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Unngå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Lastbilen.